Hei, jeg heter Magnus Nord, dyslektiker. Jeg veldig glad å høre på bøker, så jeg veldig glad i lydbøker. Men det jeg ofte møter, det at den lydboken eller den artikkelen ikke tilgjengelig som lydbok. Da skal jeg gi deg et kjempetips. Denne tjenesten som heter ttsmp3.com, den kan gjøre hvilken som helst skreven tekst om til en mp3-fil som du kan høre på din smarttelefon, PC, iPad eller hva det skulle være for noe. Og tjenesten veldig enkel i bruk. Du går til denne adressen som altså TTS, det står for Text to Speech, mp3.com. Denne tjenesten tilgjengelig i mange forskjellige språk. Hvis du går ned, så kan du velge her hvilket språk du ønsker å bruke. Jeg velger Norwegian. Så må jeg finne en tekst som datamaskinen skal lese opp for meg. Og da kan det være en hvilken som helst tekst, og hvor lang som mulig. Forutsetningen bare at den digital, slik at det går an å kopiere den. Her har jeg en tekst. Jeg tar Ctrl A for å markere alt, Ctrl C for å kopiere. Så går jeg inn i websiden ttsmp3.com. Og så tar jeg Ctrl V, og så limer jeg inn teksten. Nå kan jeg trykke på Read for å få denne teksten lest opp. Det også en talesyntese, syntetisk tale, som leser opp denne teksten. Men kanskje enda mer spennende, det funksjonen Download as MP3. Nå trykker jeg på den, og i og med i en Chrome-nettleser, så kommer den nå nede til venstre, som en mp3-fil som jeg kan overføre den enheten jeg ønsker å spille av på. La oss se hvordan det ser ut. Jeg dobbeltklikker da her nede, får fram Velkommen til Norges mest populære mål. Får fram denne mp3-fila i det som standard lydavspillingsprogram på din datamaskin, og jo lengre tekst, jo lengre blir selvfølgelig lydfilen. Og for meg personlig har det nå åpnet seg opp mange nye arenaer som jeg kan studere på. For eksempel når jeg ute og går på ski, eller løper, eller gjør rent hus hjemme, eller støvsuger, eller maler huset, hva det skal være for noe, så har jeg en lydbok på øret der jeg hører på denne historien som da i teksten. Da det sånn at ofte, hvis dette for eksempel en veldig god artikkel, så setter jeg meg gjerne ned og så følger jeg med på i teksten samtidig som jeg hører på, for da bruker jeg både hørselssansen og det visuelle. Men ofte i min verden så det sånn at det ikke alle artikler som så gode, så da kan jeg på en måte sortere ut det som eventuelt ikke bra. Det jeg tror bra, ikke bare for dyslektikere, det at man kan åpne for å studere på nye arenaer som man ikke kunne studere på tidligere.